start. God kveld, godt folk. Kjære æresmedlemmer, deltakere, sympatisører, bær halvdeler, gjester, langveisfarende, kortreste og oppdalinger. Velkommen til åpningskonsert på Landsfestivalen 2017. Som leder i hovedkomiteen så må jeg si det godt egentlig på start da. For det forferdelig langt svangerskap selv om jeg ikke har vært gravid. Ja, selv om oss nå så vidt har fått starta, så må jeg få takk Folkorg for at de har trua på Oppdalsballadanslag. Så at de trodde de kunne få til et sånt arrangement. Men for at dette i hele tatt skal være mole, så er det noe vanvittig med arbeidsteam som frivillig lagt ned. Og så vet jeg ikke helt, men over 7000 team det er jeg mest sikker på. Det er mange donasfolk som har vært på arenaen siden lørdagsmorgen, stygg tidlig, og feriemat fryktelig sent. Allerede, så de tykker jeg skal få en applaus allerede nå. Nå har vi bedt om godt vær og mye gjester et helt år. Været, det må vi bare ta som det kommer. Men sammen med dere og dere, alle sammen, så kan vi stelle den triveligste festivalen som vi noen gang har vært på. Det håper jeg alle sammen kan hjelpe til. Som jeg skal få ordet her, så vil jeg bare ønske alle oss en trivelig festival. Og jeg skal si en ting, litt innting til, og det er at jeg skal presentere Oppdalsordfører Kirsti Wellander. Takk for meg. Hei. Tusen takk til dere aller først for et flott åpningsnummer. Kjære musikere og dansere, kjære arrangører og publikum. Hjertelig velkommen til Oppdal og til Landsfestivalen 2017. Det er fantastisk artig at det gjennom sommeren kommer masse gjester til bygda vår. Vi er alltid glad for å få besøk, og vi håper at dere kommer til å trives hos oss. Det er også inspirerende å se at det er så mange oppdalinger som er med som frivillige, og ikke minst at Oppdalsspill og danserlag med venner, må jeg si, har tatt på seg arrangørrollen nok en gang. Dere sørger for liv og røre i bygda. Det setter vi stor pris på, så tusen takk til dere for det. Kan godt gi dem en applaus. Min personlige erfaring med gammeldans er relativt beskjeden. Så jeg måtte jo inn på vår venn Google. For jeg har alltid tenkt på gammeldansen som litt sånn urnorsk. Og nærmest sett for meg at den omtrent fulgte issmeltinga nordover på et eller annet tidspunkt. Så feil kan man ta. For i et historisk perspektiv så er gammeldansen relativt ny. Her i Norge. I Store norske leksikon så sto det følgende. Gammeldans, fellesbetegnelse på en rekke dansetyper, mange av utenlandsk opprinnelse, som i løpet av 1800-tallet blandet seg med norske folkedanser. 1800-tallet? Det er jo på ingen måte meningen min å skal stå her og belære dere som sikkert visste det her fra før, men jeg må innrømme at jeg ble veldig overrasket. Og tenkte om kanskje Store norske har startet med fake news. Wikipedia gikk litt lenger tilbake og sa slutten av 1700-tallet. Men historisk sett altså ny kulturform i Norge. Til tross for det, så er det sånn at når vi skal fortelle andre, som kommer fra andre land, om vår kultur,
så trekker vi veldig ofte fram gammeldansen. Ved to anledninger så har jeg deltatt på statsborgerseremonien i Erkebispegården i Trondheim. Det er en sånn høytidelig markering av eller der vi ønsker nye statsborgere velkommen til Norge. Og da viser vi fram noe av det gjeveste vi har av norsk kultur. Og begge gangene så har to av innslagene vært klassisk musikk av Grieg, og så har det vært gammeldans. Gammeldansen fremføres selvfølgelig da i vakre bunader fra ulike steder i Norge, og selvsagt med et spellemannslag som tonefølge. Og det er noe med denne dansen og musikken som forener på tvers av kulturer. Det er en formidlingsform som gjør at vi finner hverandre selv om vi har ulik bakgrunn og ulik ståsted. Så er det kanskje også noen som har fulgt med på sommertoget, og jeg tror i hvert fall på andre hver stasjon nedover, så Dalene her, så har det vært gammeldans på perrongene når toget har kjørt forbi, eller stoppet. Så ble jeg litt nysgjerrig da, men det blir bare sånn synsing fra min side. Det at gammeldansen oppleves som så særnorsk, om det kan ha en sammenheng med vår selvstendighet, som jo ble fra i 1814. Jeg vet det ikke, men kanskje kan det være sånn. Det er helt sikkert noen andre som vet noe om det, så jeg tør nesten ikke si noe mer om det. Men jeg tenker at det handler at gammeldansen er en så sterk kulturarv for oss, at det dypest sett handler om kjærligheten til Norge og om nasjonal identitet for oss. Så det kan hende at jeg ble ikke filosofisk, men fantasifull, men det får så være. Jeg skal avslutte nå, men jeg skal sende med dere noen gode ord som jeg hørte her på radioen. Tilfeldigvis fikk jeg med meg deler av et intervju tidligere i sommer. Der var temaet gammeldans og folkemusikk. Og journalisten svarte han som ble intervjuet om hva mener du skal til for at vi skal ta vare på folkemusikken og gammeldansen som vi har i dag. Og han som ble intervjuet, han svarte: du vet, det er bare kjærleik som kan bære fram en kultur. Det synes jeg var så klokt og vakkert sagt. Det er bare kjærleik som kan bære fram en kultur. Og da tenker jeg at dere som er her, dere er virkelig kulturbærere, både dere på salen og dere på scenen. Jeg vet at dere er oppriktig glad i gammeldans og i musikken, og det er betryggende. Det forsikrer meg om at kulturen bæres fram med kjærleik. Jeg ønsker dere alle sammen gode festivaldager her i Oppdal. Takk for meg. Andreas Bjørskås, vi skal få høre mye av i kveld, men jeg er i hvert fall være leder for Oppdal Spellemannslag som står her i år, med god hjelp til faren min. Og nå har vi hauga på å vise frem hva som holder på med. Og den første oss på lå, det var Polka Kulturhuso. Den har jeg logget selv for 10 år siden faktisk. Da var det slik at vi fikk kulturhus her i Oppdal. Og da logget jeg den 8 spellemannslaget. Så de spoller den på åpningen da. Så Polka Kulturhuso. Og nå kommer en som vi kaller for Gammelvalsen. Det er en slott som har forankring her i Oppdal i form etter Halvard Bjørndalsæter. Thank you.
da var det min tur til å ønske vel møtt til åpningskonsert og til landsfestival 2020. Navnet mitt Tor-Erik Gjenstad, og jeg skal prøve å lede dere gjennom denne konserten, resten av den. I programmet står det at jeg skal være musikalsk leder. Og det noe litt grann feil da det skulle ha stått programleder. Håper jeg ikke omusikalsk leder i alle fall. Det var en som var så omusikalsk at den ikke hører forstel på «Ja, vi elsker», og når de roper inn til middags. Jeg tror ikke det gjelder her. Men færre oss nå går vi her. Da skal jeg bare kjapt minne om nødutgangen. Hvis det skulle oppstå en situasjon, så er det nødutgangen i hver ende her, og der dere kommer inn. Og bare helt kort, også det der med å holde styr på mobilene, og røykeforbud, selvsagt, så er det sagt. Og skal over på neste innslag, og det er en gammeldansstil som dere sikkert vil kjenne at mange av dere. Det er to karer som kommer frem på her etter hvert nå. Det er en Tore Svensberge og en Jo Fredrik Øyamo. Jo Fredrik, han har røten sin her i Oppdal. Og de får med seg en Johan Skinderhaug på gitar og Trygve Holte Iversen på bas. Og de forteller selv hva de skal framføre. Så vær så god. Nå har ikke jeg akkurat oppdalsdialekten inne. Men for å bevise min herkomst, da, så har jeg fått beskjed om at jeg må si noe. Det er noe kjølet trivelig å få komme hit og spille litt rann for dere i kveld. Vi skal begynne med å spille en vals som heter Sally Vals. Den er ut av Carl Jularbo. Etterpå, jeg tar alle med en gang, etterpå så skal vi spille en hambo som heter Midtsommerhambo. Noe sent, men den er god nok, føler vi. Etterpå det så skal vi spille en dans som heter Frykdalsdans nummer 2, og til slutt skal vi spille Røyan Polka. Thank you.
Tusen takk til Svensberget, Øyamo og kvartetten. Det var umulig å ikke få assosiasjoner til Karl Jularbo her. Det er artig å høre at den stilen, det er ikke så kjølig mange som bruker den nå til dags. Så ære være dem for det. Vi skal så over til et helt annet uttrykk. Vi skal ha opp en trio. Andreas Bjørkås trio. Andreas han har mange jern i ilden, som det heter. Og med i trioen så har han med seg en Erlend Viken og en Olav Rossebø. Andreas han spiller vanlig feil og haringfeil her. Erlend han skal vel i alle fall spille noe som kalles for oktavfele. Den ligger på grove toner, det kjører et tøft uttrykk. Og en, Olav han holder seg vel stort sett tror jeg til strenginstrument type gitar og mandolin. Og da begynner de å bli klar, Sherry, så da får vel Andreas fortelle hva de skal spille. Vær så god. Takk for det, ja. Jo, Andreas Bjørkås trio, ja. Det er konseptet, er det egentlig at jeg har fått med meg barndomskompis og kollega Erlend Viken på deres vinster her. Og Olav Christer Rossebø, som oss treffet når oss flyttet til Oslo. Han var liksom litt mer urban enn oss da, så han tok oss med ned på safari, ned på Grønland og Tøyen, og smukket på kebab og diverse da. Men litt skeptisk i starten, men det gikk seg til. Men oss fant noen tonen både på en og andre måten, og så har hun jobbet litt og spilt litt i lag siden, i ulike konstellasjoner. Men i hvert fall kjempeartig å få med meg så flinke folk. Og så vil starte med en vals som mange sann er kallet for skottenes hjemve. Altså skottenes hjemlengsel. Og det har vel med slaget ved kringen å gjøre i 1611. Der det var fryktelig mange skotter som mestet livet. Da bondeherren fra Gudbrandsdalen overmannet dem at med Otta. Ja. Så begynner vi med den.
Tusen takk. Nå skal vi spille en polka med støt. Det en oppdragsspillmann som heter Ola J. Riise. Det en ganske artig melodi. Litt sånn uvanlig, kanskje. Og så har spille en plate I lag, oss treeren. Der nå har slotten her av meg. Og så var det en plateanmeldelse vi fikk. Der når slotten her ble framhevet. Anmelderen skrev at det hørtes ut som en sprøstekt kalkun. kan jo tolke deg I forskjellige retninger, da, men jeg forstod det sånn at han tykte den var artig og fin. Da. Så håper nå dere å tykke det da. Så glemte jeg sagt ifra at vi trenger en ekstra mikrofon til mandolin. Der ute. Nå skal jeg spille et par slotter med Hardingfjell. Det blir først en reinlender, og så en hoppvals
Begge etter Sigurd Elmin. Og senere i kveld skal oss på låte dans ute i teltet klokka 22:30. Så jeg håper også at mange kommer og enten hører på eller å danse. Så, takk for oss. Thank you.
kommentarer over det overflødige. Med oss må vi gjøre. Vi skal over til en gruppe til, en trio i hvert fall i første omgang. Jeg tror det kommer til å balle på seg litt dette her etter hvert, så det blir nærmest en fusjon, men vi skal se hva som skjer. I alle fall startet oss nå med Sol i skuggeskog. Og der er da Ingrid Lian Bjørgum på vokal, Einar Lian Bjørgum med gitarer og vokal, og så Øyvind Sandum på trekspill. Og de er nok med å kora litt her etter hvert, og synge alle tre. Sol i skuggeskog var startet i 2010, og de har funnet sitt unike uttrykk. De tonesett dikt til Finn Sandum, onkel av Øyvind. Han tror jeg er i sala, faktisk. Så da begynner de å gjøre seg klar og annonsere selv, og så blir det som sagt en slags fusjon etter hvert her nå. Så bare følg med, nå blir det spennende. Tusen hjertelig takk for det. Fantastisk hyggelig for oss å få lov til å være med på å åpne ballet her i Oppdal i år. Sist måtte vi meldes på, i år ble vi spurt. Det fryktelig trivelig, det setter vi stor pris på. Tor Erik var inne på det her i retten at vi i utgangspunktet en trio.
Jeg synes det enklest sånn logistikkmessig å holde det på det nivået. Men I og med at det fest her I Oppdal, så har vi lyst til å skjeie ut litt grann vi også. Vi øker på gradvis. Aller først nå skal vi få med som Gaute Iversen på gitar til å gå til mot han. Den neste låta vår kommer fra vårt nye album som kommer til høsten. Og det ganske spesielt for oss å stå her I dag. Første gang oss sto på en scene og spilte sangene våre var på Landsfestivalen for 6 år siden. Den 23. juli 2011. Og det var ganske spesielt, for det var dagen etter 22. juli. Og det var da det kanskje hadde begynt å sonke inn hva som virkelig hadde vært konsekvensene av de her grusomme terrorhandlingene som ble utført I Oslo og på Utøya. I ettertid så viste det norske folk at de sto sammen mot hatet med kjærlighet og håp. Og her kommer en sang om håp. Den heter for Gi meg ei stjerne. Thank you.
Dere kan fortsette å klappe inn resten av Nordafjellsgjengen. Som Ingrid var inne på, så var det brutale Doggo og Nelandsfestival I 2011 her I Uppdal. Jeg hadde den gangen den rollen å være festivalleder. Da I delt ansvar med en Sverre Bjørkås. Jeg har fantastisk god hjelp til henne. Og det var fryktelig hektiske Doggo, som rundt det som skjedde her selvsagt. Og det Doggo som eldre kommer til å glede med. Og den 23. juli I 2011, det var faktisk siste gangen Nordafjells opptrådt offentlig på en scene. Og det var første gangen Sol I Skuggeskog opptrådt offentlig på en scene. Så for min del så ble det litt slik overlapping, rett og slett. Men å spenne ut det at dette her en god anledning til å fusjonere både Nordafjells og Sol I Skuggeskog. Så det tykker jeg skal bli fryktelig artig. Og skal starte med en sang, en av de første sangene som ble til I Sol I Skuggeskog. En av gladlåtene våre. En sang, det var faktisk den ene sangen som vi spilte da I OP-klasse på Landsfestivalen det året. Og det en sang som heter For vår vind og minner. Jeg møtte en vind inn I skogen, der bjørkene kvitlegga stå. Han sång meg så vakker ei vise, om kjærlek og tidlig vår. Han rørte så fin stemde strenger, spilte så vart min gitar. Han førde meg langt attende til våra som en gang var. Vinden sang vakkert om livet, men sa meg du står der du står. Ta vare på gode minner, men huks det nå det Tusen takk. Dette var superartig, og skal få lov å spille en sång til sammen med så her fantastiske musikere her. Må ha en liten jukselapp. Alle band drømmer om å ha en hit, en landeplage. Oss I Sol I Skuggeskog skal vi litt skryte på oss at oss har akkurat det, men
Den neste låten vi skal spille her kanskje det nærmeste oss kommer hitten vår, eller landeplagen vår. Da vi ga ut Fjelltur I 2012, så ble det den mest spilte låten på NRK P1 Hedopp, Hedmark Oppland, siste halvår. Ja, faktisk. Derfor så det vel en Einar som har døpt den låten her, ikke til en landeplage, men til en fylkeskommunal monsterhit. Og ekstra artig for oss det jo å ha med oss hele den fantastiske gjengen her og spille den her fylkeskommunale monsterhitten vår. Så oss I Sol I Skuggeskog vil avslutte med Fjelltur. Jeg hører en sång ifra fjellet, fra tindar og våte myr, som lokkar meg opp fra bygda mot fjellheimens eventyr. Der eilaven kryp over rabbar og dekker ei mager jord. Der myrull I fjellbrisen vaggar og talar for utan ord. Der inne på via vitter eg andar I djupe drag. Mens heiloen vemodig varslar ein gryande sommardag. Bak snødekte tindar stig tindrande sommarsol. En kvilestein til din lenbekk gjev ro I en aldrande Stor takk til Sol I Skuggeskog. Da går det til summen til dem, og det blir litt omrigging her, slik at Norafjells blir statanatt. Og det allerede sagt litt om dem. Oppdalsbasert gruppe som rakk og vinn gruppespillet på Landsfestival, med dem helt på. Og da de at her, Jan Øyvind, han Gaute, han Andreas,
hjemme her I Nordafjells. Og så det Even Røyel på trekspill og Knut Sneve på bas. Og jeg skal bare nevne det at den første inn de skal spille, det en tradisjonell vals som de har lært av Tore Viken her I Oppdal. Og han har han I sin tur et lydbandopptak med Melvin Tronsgaard som var med å starte Oppdal spillmannslag I sin tid. Vær så god. Tusen hjertelig takk. Og der var det. Tusen takk til arrangøren som sporet oss om å spolle her. Så fikk oss gjort alvor til planen vår om å spolle litt I lag. Og så har jeg spollet I lag siden I 2011, som var sagt her. Men noen få unntak, og så har jeg passet på å ha haft noen sånne t-stillinger der jeg var nødt til å spolle. Det vil si når Øyvind feiret 30-årsdagen sin for fem I fjor. Så sa Nyhild, det har Nyhildes bolle seg, men det vil bli fett. For fem år siden. Snart. Da spoller vi lag ute av øving, firat. Og så passet oss på at en Gaute gifta seg for 3 år siden, så fikk jeg I hvert fall noen til å spolle og brelve salg. Så ta han, og så gifta jeg meg selv for 2 år siden, så noen andre fikk spolle alt med. Sammen har jeg ikke spilt så mye siden 2011, og det fryktelig artig å få lov til å gjøre her I dag. Og så... Likas jeg at oss kanskje herjet landsfestivalen på 2000-tallet. Det vil si at det en haug med sølvmedalje og en gull da. Men det var liksom I toppskiktet og koset oss med det. Og dere fikk nå en tradisjonell vals da, som var liksom, som det dansmusikken som det blir konkurrert om på en festival som det Etter hvert som vi trevde å spole, så begynte enkelte her da, til medlemmerne å skolere seg. Å bli sånn musikere da, mens enkelte hvert yrkesfaglig retning da, og drev av Norge, som man sier da. Men også sett fryktelig stor pris på at enkelte, spesielt med Andreas, da skolerte seg og begynte å lære sånn musikk, og begynte å komponere. Det akkurat det her Andreas håpet at jeg ikke skulle begynne med, for nå tykker jeg det blir for mye
det at jeg glemmer hva jeg var. Begynte å skrive musikk, og skal ut til plåt I 09, som heter Røst. Og der oss verskelig bruker mye tid og energi på den musikken Andreas skrev. Og oss fortsetter nå med titelsporet fra den plåta, som heter da Røst. Tusen takk. Utrolig artig. Og skal fortsette med å takke litt at enda til den rene gamlehansen og fortsette med en rysare til en renglender. På setertur skriver han Gunnar Bjerkås.
Tusen takk. Nå tror dere kanskje at det ligger noen gullkanter avtaler I botten for å få slike som oss til å gjenforenes. Det jo I tida det der at folk blir splittet og finner hverandre at når de ferdig rette dealeren. Nå har Gotland bommet nå på den kontraktsforslaget og sendt over. Blant annet massasjespa. Bak her byttet ut med klamme gymgarderober. De fem svarte limousinene som stod at de skulle ha kvar vår inn på arenan her I kveld, den var visst nok ikke lett å gjøre fordi at det ble for vanskelig å snu. Men det kunne være løsningsorientert Gotland hver hun nå sitter igjen. Han skjemmes. Ja. Men en ting har han klart å få til da, det da, det sto med litt ordskrift da, det å få hentet lydteknikeren da fra plåta vår I null. Ni da, en Tor Magne Hallebakken fra Hallingdalen. Han har fått flyttet oppover hit for å hjelpe oss I dag. Tusen takk for god lyd, Tor Magne. Oss avslutter med en Andreas-komposisjon, som noe av det ses til oss helt på meg da, I forbindelse med en ses plåta Røst I 09. Den han kaller for Magnus. Og er inspirert av Magnus Stinnerbom fra Harv, blant annet kjent fra Harv. Der fast verskelig utfordrer nok en gang den instrumenteringen. Even, kan du bare vise litt hvordan stem du... Jeg vet ikke om dette for å framheve solisten på fel, men altså en Even da, som normalt ofte spiller første stemme. Han har fått stemme her. Ja. Kan dere få lov til å legge merske til... Ja. Kan som har komponert da, så kan dere høre hvordan stemme han spiller. Oansett, tusen hjertelig takk for oss og at dere fikk lov til å komme her og spille. Utrolig artig. Og oss takker for oss da med Magnus.
utrolig artig å høre Nordafjell-scenen, altså. Vi vil ha dem på scenen mer, altså. De må bare begynne på landsfestivalen igjen også. Jeg håper dette stimulerer, ikke sant? Jeg håper de stimuleres til å være med nå, altså. Kjære alle sammen. Ordfører, heideslagsmedlemmer, gode gammeldansvenner med hjerte for denne kulturtradisjonen. Det er en stor glede for meg å få ønske velkommen til den 31. landsfestivalen på Oppdal. Mitt navn er Hilde Reitan, og jeg er leder i Folkorg. Og for en start på landsfestivalen. Denne åpningskonserten viser at Oppdal har mye å by på, både med tanke på mangfold og høy kvalitet. Og viser med all tydelighet at det blir jobbet godt og målrettet for å holde runddanstradisjonen i distriktet i hevd. Når nå Oppdal Spill og Danselag atter en gang har tatt på seg oppdraget med å arrangere landsfestivalen, er vi helt sikre på at arrangementet er i de beste hender. Det er faktisk fjerde gangen de arrangerer landsfestivalen, og de har arrangert landskapleiken tre ganger, så er det altså det mest erfarne arrangørlaget som nå er vertskap for dette storstemmende for alle oss som dyrker tradisjonsmusikk og dans. Det fortjener virkelig en stor applaus. I løpet av disse 31 årene som landsfestivalen har eksistert, har det skjedd endringer, både med tanke på innføring av nye klasser og i tevlingsreglement. Pardans ble innført som egen klasse her på Oppdal i 2011, og i 2014 ble også lagdans innført som egen klasse på landsfestivalen i Steinkjær. Og i fjor innførte vi en ny klasse for lagspill i torader og trekspill, noe som var svært vellykka og med god deltakelse. Den skal vi videreføre, og i år skal vi også ha finale på lørdagskvelden, før finale i pardans og gruppespill. Nytt av året er at vi har gleden å kunne dele ut et furestipend på kroner 10.000 til en spesiell talentfull utøver under 25 år på landsfestivalen. Og det er å håpe at dette vil stimulere de yngre deltakerne til å stille opp som solister på landsfestivalen. Det er litt lite deltakelse i de yngste klassene nå i år. Men det kan være tilfeldigheter. Selv om landsfestivalen er litt mer avslappet enn landskapleiken, i den forstand at tevlingsprogrammet ikke er alt for tett, tevlingen er jo selve hovedinnholdet på disse arrangementene. Og det knyttes alltid stor spenning til hvem og hvilke lag og grupper som kvalifiseres for finalene. Det ligger mye prestisje i det å toppe lista blant alle de gode enkeltutøverne, grupper og lag som stiller opp hvert år. Å dømme musikk og dans er i utgangspunktet en vanskelig oppgave. Smaken og meningene er mange, og selv om dommerne er aldri så kvalifiserte, blir slik dømming aldri helt objektiv. Dømming og resultat er derfor naturlig nok alltid gjenstand for diskusjon, og det er bra. Noen ganger går diskusjonsbølgene høyere enn andre ganger, sånn som i fjor, da styret valgte å prøve ut en radikal endring i tevlingsreglementet, blant annet med å arrangere bare en tredjedel av deltakerlistene. Det var veldig høy temperatur og frisk innspill i diskusjonene, både under og i etterkant av landskapleik og landsfestival. Så etter en spørreundersøkelse og påfølgende evaluering, så valgte vi altså å gå tilbake til full rangering. Vi skal ikke være redde for å prøve nytt. Det driver både arrangementet, utøverne og organisasjonen framover. Jeg mener at deler av tevlingsreglementet, spesielt for landsfestivalen, er nå moden for revisjon for å tilpasses utviklingen som har skjedd siden oppstart for over 30 år siden. Det kan også være et nødvendig virkemiddel for å øke deltakelsen på landsfestivalen. Dette blir en viktig oppgave for styret når årets arrangement skal evalueres. Tevlingene står som sagt i høysete på landsfestivalen, men det er like viktig å pleie godt vennskap, dyrke uformelle møter med hverandre og bidra til både dans og spill utenom tevlingene for å skape en god og hyggelig atmosfære her på Oppdal. Jeg vil på vegne av Folkorg ønske Oppdal Spill og Danselag lykke til med arrangementet.
Tusen takk til Hilde Reitan, Folkorg. Jeg skal ikke spille solo, kan være trygg på det. Men jeg skal få fram på Oppdal Spillmannslag til avslutningsnummer. Jeg kan begynne å klive oppå. Og etter de så vil jeg gjerne ha opp alle som har vært med til en avslutningsapplaus. Men først en slott med Oppdal Spillmannslag nå. En ringlender heter nå Ola Nelo fra Drivdala. Thank you.